Hei, jeg heter Linn og er instruktør i Skiforeningen. I dag skal jeg gi dere en liten introduksjon i hva som er viktig å tenke på hvis du er interessert i å begynne litt med langrenn. Det viktigste når vi skal gå på ski, det er jo selve skia. De fleste, i hvert fall nybegynnere, de går på klassisk ski. Her har vi to ulike par ski. Dette er da smøreski, og dette er da en felleski. Til en som aldri har gått på ski før, så ville jeg kanskje anbefalt felleski. For da trenger du ikke tenke på hva du skal smøre, og de passer til alle typer fører. I tillegg til ski, så må vi også ha staver. Det er greit å ha ca. riktig høyde på stavene. Ca. 30 cm lavere enn deg selv. Men en fin regel, det er at du kan ta staven, og at den passer sånn ca. under armhulen her. Lengden på skia er ikke like viktig som lengden på stavene, men det er fint at de er kanskje rundt 20 cm høyere enn det du er. I tillegg så er det viktig å ha skisko på seg. Det eneste du må tenke på da er egentlig at skiskoa passer til vinninga på skia. Så for å oppsummere, det du trenger er ski, staver og skisko. Hvis ikke du har dette utstyret selv, så finnes det mange utlånssentraler der du kan låne. Ellers så går det an til å låne fra for eksempel venner og bekjente. Ellers så finnes det jo også mye brukt å få kjøpt. Bekledning er viktig. Det er fint også å sjekke temperaturen før man går ut og kler seg etter været. Begynner med et lag ull. Så gjerne et plagg, sånn mellomplagg hvis det er kaldt. Og så avslutter med en jakke utenpå. Så det er veldig lurt å kle seg etter lag, for da kan man ta av og på seg etter vær. Skal vi se på hvordan vi går på ski? Det viktigste når vi skal gå framover, er at du tar motsatt bein og motsatt arm, og så da går du diagonalt framover. Når du går oppover bakke, så kan du også gå diagonalgang, men blir det for bratt, så kan du gå ut og gå fiskebein. Da setter du skia skrått sånn som det her, og går oppover. Så har vi kommet til nedoverbakkene. For å få bedre kontroll, så er det et godt tips å bøye seg litt i knærne. Synes man det går fort, så kan man begynne å ploge. Da skråstiller man skia sånn som det her, og skrenser nedover. Når man er ute og går, så er det jo hyggelig å sette seg ned og ta en liten pause, og spise og drikke litt. Hvis du skal stoppe og ha pause, så kan det være lurt å ha med seg noe ekstra klær i sekken. For eksempel en ullgenser, en tynn boblejakke, ekstra handsker eller votter, eller klær til der du vet at du ofte blir litt kald. Så det er viktig å ha med seg litt næring, så man ikke går tom på tur. Så nå har jeg med meg Kvikk Lunsj, appelsiner og litt nøtter. Og termos. Noe godt og varmt. For å finne ut hvor du skal gå på ski, så kan du bruke noen apper. Hvis du bor i Oslo-området, så kan du bruke iMarka fra Skiforeningen. Ellers i landet så kan du bruke Skisporet sin app. Der finner du løyper over hele landet. Jeg håper dette har inspirert deg til å komme ned på ski. God tur!